tusen takk for at jeg får lov til å komme og snakke til dere. Det her er to ting som jeg gleder meg veldig til, og håper det ikke korona tok. Det ene var det å være med på valgsendinga, og det andre var å komme seg til Vesterålen. Det her foredraget er basert på den forelesninga som jeg har holdt i forbindelse med min doktorgradsforelesning. Men også en forskningsartikkel som vi publiserer sammen med en kollega om lokalvalget. Og da har vi, den har vi gitt den tittelen The Periphery Strikes Back. Det høres litt kulere ut på engelsk, men vi skal snakke norsk her i dag. Jeg har lyst til å starte å snakke om det her. For meg så er, og som statsviter, så er Stein Rokkan er den største statsviteren og samfunnsforskeren i Norge gjennom tidene. Han er, og han er så stor internasjonalt at jeg tror at man skjønner ikke hvor stor han er. Og det er så rart at han er så lite kjent i Norge. Og selv liksom, i Nord-Norge så er han ikke så stor som han burde være. For han er, liksom, han er den fremste vitenskapsmannen i Nord-Norge. Han er født i Digermulen her på der borte, på andre siden. Der borte. Jeg var liksom, hvor er vi nå? Det er mørkt ute. Men i sommer så kjørte jeg. Jeg dro med kona mi og sitter her bak. Så i sommer så måtte hun også være med. For jeg skulle kjøre til Digermuren og se på hvor Vader Rokka var oppvokst. Så det var stort for meg. Jeg må være like stort for henne. Men han var da lærerskjønn, egentlig bodde mye i Narvik, men hele den Rokkan-familien var mye frem og tilbake mellom Lofoten og Narvik og dem. Og utdannet på UiO på 40-tallet, under krigen så måtte han, han var en av studentene som Tyskland ville ta, eller han ville ta alle studenter. Så det han gjorde, at han reiste tilbake til Narvik, og så fikk han faren til å ta med et bibliotek av bøker og med båten fra Narvik ut i Lofoten, ved hytta ved Digermuren, og så lå han der i ett år og leste bøker. Hold på. Så det var sånn han ble og det å forske på. Og han hadde da tilbud fra tre av toppuniversitetene i USA, fra Harvard, fra Yale og Princeton, men han valgte å dra til Bergen og bygge opp sammenlignende politikk. Så i Bergen er han veldig, veldig stor, mens i Nord-Norge er han ikke så stor. Og det handler litt om at han døde alt for tidlig, 1979, før vi egentlig hadde fått universitet i Nord-Norge. Vi hadde knapt fått det opp, og vi hadde ikke begynt ordentlig med samfunnsvitenskap. Så han har på en måte vært, det er litt sånn missing link, men det holder vi i på Universitetet i Tromsø å ta litt tilbake. Vi er da, som Ellie sa, vi er i forskningsgruppen som heter Stein Rokkan Research Lab for Quantitative and Spatial Science, men vi kaller oss bare Rokkan-gruppa, mye enklere, sier på norsk, men egentlig dedikert til det Rokkan har gjort. For det handler også om det han gjorde, det han jobbet metodisk, jobbet mye med kvantitative data og tall, og så jobbet han komparativt. Så det han gjorde da, han begynte å snakke om noe som heter kryssende konfliktlinjer. Og det vi er vant med i hele politikken, det er at det er én konfliktlinje. Vi snakker om høyre og venstre sida i politikken. Ikke sant? Men det Rokkan fant ut i forskningen hans, det er at det er flere ting som er viktige i samfunnet. Det er ikke bare høyre og venstre sida. Og det viktigste er selvfølgelig mellom arbeid og kapital. Men han så også mellom det sekulære samfunnet og kirka. Mellom det urbane og det rurale. Og mellom sentrum og periferi, som kom tilbake til det her sentrum og periferi. Og det han mener er at mye av, når man har et flerpartisystem, som vi har i Norge, kommer flere av disse konfliktene inn i det politiske systemet. Så du har Høyre og Arbeiderpartiet, som er opptatt av mellom høyre og venstre sida, og det er den viktigste konfliktlinja. Mens vi har et parti som KrF, som er opptatt av den kulturelle konfliktlinjen, eller konfliktlinjen mellom liberale og sekulære og religiøse verdier. For å forsvare det. Og Senterpartiet, som er opptatt av hovedsakelig urban-rural, interessene til de landbrukene, men også sentrum-periferi. Og det ser man igjen på den.
Og det han sier om Nord-Norge, han sier at Norge har to periferier. Man har kulturelle periferien, som er Vestlandet, og man har en økonomiske periferien, som er Nord-Norge. Og derfor er det sånn, hvis du sier altså, en ting som vi i Nord-Norge kanskje ikke så veldig opp på, det er sånn nynorsk. Det er ikke en ting vi liksom, ikke en kampsak, jeg vet ikke, sånn. Men hvis du sier til vestlendingen, ja, trenger man egentlig å ha nynorsk karakter og sånn der, da blir det ramaskrik, for det går rett på den kulturelle konflikten, ikke sant? At dem som sitter på Østlandet skal komme og bestemme over våre språk. Mens den sentrumperiferien vi opplever i Nord-Norge, det handler mer om den økonomiske siden. Hvem som styrer kapitalen, og hvordan skal staten, hvem skal styre naturressursene, hvordan skal forholdet være mellom sentrum og periferi. Og den her er litt forskjellig ofte fra det som heter byland. For byland, det handler historisk sett handler om landbruksvarer, altså hvor mye skal brød koste. Bønderne vil ha mest mulig penger for varene sine, mens de som bor i byen vil betale minst mulig. Sånn, sagt litt for enkelt. Og Senterpartiet er jo opprinnelig basert på det. Og så snakker man ofte om nye konflikter som miljø og innvandring, ikke sant? Som kommer etter hvert. Så denne sentrum-periferi. Den første boka som dere skrev sammen med en som heter Seymour Lipset, som heter Cross-Cutting Cleavages, så heter den, dedikasjonen der er til våre fedre, periferiens forsvarere. Og det at han kom fra Nord-Norge var at han kanskje så noen mønster i hvordan sentrum i et land og periferien i et land, hvordan maktforholdet mellom dem, det er ikke et likeverdig maktforhold, og det blir presset på. Og det han går helt tilbake og starter med hvordan blir en stat til. Det starter med at man tar på sentrum, starter med å komme inn og inkorporering, bruke militærmakt til å samle et område. Så penetrasjon handler ofte om å skape seg et kontroll over pengene, ta inn skatter. Men da har du bare en stat. Og så kommer den tredje, som er nasjonsbygging. Ikke sant? Hvorfor skal vi lage en norsk... Altså, Norge som nasjon er jo nasjon er jo noe som blir bygd opp over tid. Og man bygger opp nasjonale symboler, man bygger opp 17. mai-feiring, hvis vi har ikke vært en... Så kom det utover 1800-tallet. 200 år siden var det ikke 17. mai-feiring. Og vi hele tiden så bygger vi opp ting som for å skape, som jeg sier, gå fra lydighet til begeistring. Og det er det som ofte er med nasjonsbygging. Men du standardiserer. Og det som skjer da, er at da protesterer periferien. Det første er at sier, ja, ok, vi kan ta det her, men vi skal være med og bestemme. Vi krever demokrati for å få lov til å være med. Og så sier periferien at vi vil også ha redistribusjon. Alle pengene kan ikke gå inn til statskassa. Hvorfor blir det bråk om de her laksekonsesjonene? Om hvordan skal oppdrettere? Altså der hvor det var, folk var positive til at kommunene kunne få penger, men ikke at staten skulle gå inn og ta det. For da skjedde lokalt og staten inn. Staten vil jo ha alle pengene inn til Finansdepartementet. Og så kan jeg fortelle litt fra. Mens det man egentlig periferien vil kreve er et større del av kaka. Og så da til slutt, dette med motkultur. Man krever at de lokale kulturene, sånn som nynorsk, er et kjempegodt eksempel på. Man krever at det skal være en del av nasjonsbygging. Og det som skjer er at denne konfliktlinjen mellom sentrum og periferi, det vil alltid ligge i et samfunn. Det skjer det samme i Danmark, som jeg kjenner godt til. Det skjer det samme i Frankrike, og Paris er veldig sterk. Det skjer det samme i London nå, i Storbritannia nå. Og der holder det på å gå helt... Altså, Skottland leker seriøst med tanke på å bryte ut. Skotske periferien vil ut av at London sitt sentrum, ikke sant? Sitter og styrer. Spania, Katalonia, akkurat samme. De
også skeptisk at Madrid skal styre for mye. Og det, så skjønner jeg at sentrum periferi det mer enn bare byland. Det, men det kan være noe på det. Og de by og land og sentrum periferi blandes ofte samme. Men som Rokkan sa, det dog en overlapp mellom sentrum og periferi og den sosiokulturelle konfliktlinjen mellom europeiserte embetsmenn i byene og nasjonsbevisste bønder i landdistrikt og deres avkom i byene. Dette skrev han i 1967, ikke sant? Og man ser, når man ser det i dag, så ser man at det fortsatt, kan, fortsatt er en interessant observasjon som kan ha gyldighet for Norge i dag. Og det sier litt om de her varigheten av dette, denne konfliktlinjen. Så inntil 1952 så var det i grunnloven regulert hvordan forholdet mellom by- og landdistrikter skulle være. Det opphevet nå da. Men så hvorfor er det ikke alltid mobilisert? Det har ikke alltid betydning for valg. Samtidig så har det vært et par sånn krysspunkt i norsk historie, spesielt i moderne tid med EU- og EEC-avstemningen, så har det hatt ganske mye betydning. Og her litt sånn det, altså det ligger... Rokka han snakker veldig mye om strukturerne, men han snakker ikke mye om aktørene. Altså, du kan ha noe som ligger der, men du må komme noen som går bort og sette fyr på det. Ikke sant? Det er som å ha en vedunge, man også setter fyr på det. Du må også trykke på knappen og få det. Og det krever aktører, og det krever en som vil gjøre make center periphery great again. Som alle sier det. Og så må det være en reell politisk konflikt. Og det vi ser i Norge, over fra 2013 til 2019, så har du hatt en rekke strukturreformer i norsk politikk. Det ene er at det skjer en del endringer. Det blir, altså folk flytter på seg, det blir... og nok av det presser og teknologi presser frem en del spesialisering. Og så spørsmålet er hvordan du presser frem politiske endringer. Du har hatt kommunereformen, der kan man gå fra 428 kommuner til 356 kommuner. Så man hadde en politireform, eller nærpolitireform, som ikke var en nærpolitireform, men som var en spesialiseringsreform. Det, apropos det, så er det det er jo en anerkjent hasselværing, han Sigbjørn Aanes, som er, i hvert fall har tatt ære for at det blir kalt nærpolitireformen. Han har sagt til Sigbjørn Aanes at det tror jeg er et av de dummeste forslagene, han sier selv, dummeste navneforslagene. Det hørtes veldig smart ut når de gjorde det første gang, men problemet var kanskje at det var ikke det, da skapte forventninger om at det skulle komme mer politi, nær politi nær med det, men egentlig så er det for at kriminalitet har endret seg. Du trenger alt nettkriminalitet, svindelforsøk, krever veldig mye mer spesialisering, og en del sånn. Du hadde reformer i UH-sektoren, spesielt med Nesna og sånn der, og forsvarsstruktur, Andøya, ikke sant, som dere kjenner til her i regionen, men også Bardu og Målselv har vært store endringer der. Og ikke minst regionreformen. Og det har gått greit for Nordland. Det er noen folk oppe i Finnmark som ikke er så fornøyd, for å si det sånn. Forsiktig. Men det som er felles for dem, er at alle reformer som gjør at sentrum, altså staten, tvinger frem endringer i periferien. Ja, noen sitter i Oslo og bestemmer. Det er det som er. Det er det som ligger i sentrum. Sentrum sitter på stemme, og periferien på det. Periferien opplever at det er ingen som hører på det. Og da kan du få frem. Som sagt, og det er selvfølgelig summen av reformen. Her er denne folkeavstemningen. Jeg kaller det en folkeavstemning, bevisst. For at det var en SMS-avstemning. Det er ikke sånn vi skal ha. Det er ikke sånn ordentlig demokrati skal fungere. Men... jeg tror selv tilgjengene vil innrømme at ikke alle har vært like godt gjennomtenkt, og suksessen har vært varierende. Og spørsmålet er om reformen blir fremstilt som et faglig spørsmål, eller som sentralisering. Men som sagt, skal det gi effekt, så det må det være aktører, det må være folk, det må være politikere som sier at dette er sentralisering. Du må noen som på en måte henger bjella på kua. Og det tror jeg er viktig for å forstå hvorfor dette skaper så mye blest.
her da alle lokalvalg i Norge fra 1928 til 2019. Så samlet. Ene, se her er Arbeiderpartiet. Går opp her. Toppunkt her oppe i 63. Og så er det negativtrenden er. Se her. Kan du følge seg, så er det igjen utviklingen nedover. Den ene store trenden. Så egentlig så unntakene har vært her. Så tenker man i rett linje, så har det vært sånn. Så. Den andre trenden er at siden 70-tallet så har Høyre vært, stort sett vært mellom 20 og 25% noen få toppår, men stort sett lå og vaka her. Og så ser vi FRP, som hadde sånn, vært opp her, opp topp her, og så går det nedover. Så, og Senterpartiet. Så, her, oppe på en liten topp. Og her oppe på en liten topp. Og her. Så det skjer noe med Senterpartiet i EEC, og nå i 2019. Så det første her er Norge, og så går vi over til Nord-Norge. Det er ganske likt som det skjer i resten av landet, men det er noen forskjeller. Dere ser at Arbeiderpartiet har den samme trenden, men Høyre er 5% på en lavere. Når de nasjonalt ligger mellom 20 og 25, så ligger de i Nord-Norge mellom 15 og 20. Ja, det er forskjell. FRP har vært nedgående siden toppunktet i 2007, så det her er egentlig litt, men var litt annerledes. Men hvis vi ser Senterpartiet her, kan du se opp her, EEC, EU, og her i 2019. Så hvis dere ser hvordan det ser sammenlignet er, det ene, og her har jeg da tatt, hva partiet har fått i Nord-Norge, minus det de har fått nasjonalt. Så hvis du ligger over null, så er det bra. Da gjør du bedre i Nord-Norge. Hvis du ligger under null, så gjør du dårligere i Nord-Norge enn du gjorde nasjonalt. Så de sosialistiske partiene gjør det alltid bedre i Nord-Norge. Mens de borgerlige partiene, utenom FRP et par år her, gjør det alltid dårligere. Men, se på Senterpartiet. Da krigen startet den her nede, så er det en boks. Det har vært utviklingen over tid. Derfor er det interessant å se på trendene over tid i utviklingen. Og det kan være dagens første takeaway. Veksten rundt. Så her, ligger her, og så begynner man å diskutere EU seg opp, opp. Og så går det litt ned, og så begynner man å diskutere EU opp, ned, og så ned, og så her. Oppe i 2019. Jeg synes det her er fantastisk fascinerende. Det, og den langsiktige trenden har vært å være fra et parti som står svagt i Nord-Norge til å bli den funksjonen og prøve å være liksom det nordnorske partiet. Altså, jeg sier ikke at de kommer til å klare det, men det er i hvert fall det er noe som skjer her. Ja, som sagt, 2019-valget, for det er liksom det som er litt. Vi zoomer litt inn på det. FRP tilbake, KrF tilbake, Venstre tilbake, Høyre tilbake, 7,3% poeng. Andre, Arbeiderpartiet tilbake, 8,2% poeng. Og det tredje, stor fremgang for Senterpartiet. Ok, hvorfor går regjeringspartiene tilbake? Det er ikke veldig overraskende. Det er en nyere trend. Det har en i Norge så taper et regjeringsparti i snitt 4% fra hvert valg. Det koster å sitte i regjering. Ja, det er en måte å straffe dem på, spesielt ved mellomvalgsår. Mens i andre land, for eksempel USA, så er det stort sett sånn at du har en fordel av å sitte i posisjon. Hvis Trump taper nå, så vil han være den første, det vil være den tredje gang siden jeg tror vi må tilbake til 1930-tallet at en sittende president taper gjenvalg. George Bush den eldre og Jimmy Carter er de to eneste andre som har gjort det. Ellers så blir du nesten alltid gjenvalg. Så hvis du har regjeringsslitasje,
du setter en reform som ikke populær, da får du en, en ikke spesielt hyggelig cocktail. Regjeringen taper jevnt over hele landet. Ingen særskilt Nord-Norge trend. Litt større gap. Altså, de gjør det bare dårlig. Men hva skjer med Arbeiderpartiet? Jeg har ikke alle svar på det her. Jeg har sammen med noen kollegaer, vi har søkt om masse penger for å prøve å finne ut av det. Så det er en av de tingene vi holder på med i forskning. Vi driver og prøver å finne ut av sånne ting. Vi har ikke noen gode svar, men jeg har noen hypoteser. Det ene er at det er en større negativ trend i Europa. Og det glemmer veldig mange av når man ser på Arbeiderpartiet. Her er alle sosialdemokratiske partier. Det har vært litt bedre på 90-tallet, men sånn er det vel. Så suksessen til Arbeiderpartiet, sant? Nå jeg kommer tilbake til rockene hele tiden. Jeg er sånn rockene-fan. Ja. Og det er sånn her, i Norge er han veldig liten, men internasjonalt så er han kjempestor. Så senest jeg leste en nyeste forskningsartikkelen som skal si om det største, liksom, de store trendene i Europa, og den refererer til rockene, tar utgangspunkt i rockenes teorier. Men det han viser dem er at det er en allianse bestående av arbeidere, bønder og fiskere og offentlige funksjonærer, som gjorde at man fikk vind i seilene. Og de hadde et felles prosjekt å bygge opp en velferdsstat. Men det som skjer er at når velferdsstaten, når sant, man har fått til velferdsstat, som vi er glad i, og faktisk har man blitt så glad i det, at høyresiden har akseptert velferdsstat. At vi har Høyre og FrP-regjering, den blåeste regjeringen vi sier noensinne på det, og de har ikke gjort, det er ikke velferdsstaten, de har gjort strukturreformer, men det er ikke sånn at man har opplevd kutt i sykehus, eller offentlige støtteordninger, eller skolepenger, eller noe sånt. Og sånn at Arbeiderpartiet er litt offer for sin egen suksess, er min hypotese på det. At man har fått en allianse som har fått et felles mål, når man når målet, men når man har nådd målet, så sliter man med å holde. Da kommer det nye konfliktlinjer som popper opp. Sentrum, periferien av dem, miljø, klima, andre av dem. Når man spør om Arbeiderparti-velgere, hvem er best politikk på miljø, så er det kun en av tre som svarer Arbeiderpartiet. Når man spør hvem er best politikk på distrikt, så er det kun en av tre av deres egne velgere. Vanligvis skal det være 9 av 10. Snakker om helse, så spør Arbeiderpartiet hvem er best på helse, så er det 95% av Arbeiderpartiet. Sånn at det er ikke rart at når miljø og distrikt blir store saker, så vil det være vanskelig for Arbeiderpartiet. Og i Nord-Norge så har man sett at her, når CA begynner sak, så har man gått nærmere 0. Hver gang, og her. Men man har kanskje gått igjen fra hvert på en sånn pluss nesten 5%-poeng, så har man da endt med å bli mer normalt. Så man har mistet sånn eierskap også kanskje til Nord-Norge i tillegg. Jeg fikk tak i noen data fra Nordlys, og der hvor de har spurt hvor gikk Arbeiderpartivelgerne, de som stemte Arbeiderpartiet i 2015, hvor er de i 2019? I de som er i Troms og Finnmark, altså da er det hele Troms og Finnmark, kunne sikkert gjort det samme med Nordland, så 70% stemmer fortsatt Arbeiderpartiet. Nesten ingen stemmer på regjeringspartiet, så glem dem. Men se her nede på hvor er det de går. Nesten halvparten går til Senterpartiet, og nesten ingenting til SV, Rødt, MDG, litt grann til SV. Ser man i byen Tromsø, så går det SV som tar velgerne der. Litt Senterpartiet, men også Rødt og MDG. Og som dere også sikkert vet nå, Rødt og MDG og Senterpartiet er ganske uenige om en del saker også. Men det viser jo at i
kanskje Senterpartiet som har mobilisert på sentrum-periferi, altså distriktssaker, på fylke, regionnivå, mens i byen så er det ofte miljø og oppfordring som gjør at de mister velgere på det. Så, Senterpartiet. Her er, det er kanskje ikke så overraskende, her er da et kart. Der hvor det er masse grønt, så har Senterpartiet gjort det veldig mye bedre. Der hvor det er grått, så har de gått litt tilbake. Så det er masse, masse grønt i Nord-Norge. Det var kanskje ikke så overraskende spesielt på det forrige grafen, men her da lager vi kart. Så her ser du Andøy. Nesten 50% fremgang. Båtsfjord hadde ikke silt. Og grunnen til at det ble masse båtsfjord, hadde silt ikke liste i 15. Men her, Målselv, Bardu, ikke sant? Og Alstahaug, som mobiliserer på den UH-sektorsaken. På nesten alt der. Så her ser vi hvordan, og i, så må vi finne ut hva det var med Sel kommune, og der var det en, det var noe lokal ordfører fra Arbeiderpartiet som hadde gjort noe som ikke var bra. Så det var, derfor var det. Så det var alltid sånn, hvis du holder på med data, så er det alltid sånne outlier. Men det, det her kartet tyder på at jo mer valgdeltagelse det har vært, jo bedre Senterpartiet har gjort det. Når det har vært høy valgdeltagelse, så har det. Og det, det som er bra med demokrati, er jo at hvis folk er forbannet, eller misfornøyd, så trenger du ikke å ha vært... Du kan tenke deg at for 4 år siden så var alt fint. Du, de får noe styre, det går greit. Men nå er du sur eller forbannet. Da, du har gjort noe. Da kan du gå og stemme. Og det er jo også litt det vi ser i USA nå. Er at det kommer til å... Altså, det er rekordhøy valgdeltagelse i USA nå. Vi snakker 100, opp mot 160 millioner. Og det er allerede klart at det er ingen presidentkandidat som har fått, kommer til å ha fått så mye stemmer som Joe Biden får ved dette valget. Og det er jo fordi at du har hatt en president som mange folk enten mobiliserer veldig for, eller veldig imot. Og da kan man gå og stemme. Og her har det da tydeligvis vært... En sammenheng med at flere som ikke har vært og stemt før, går og stemmer Senterpartiet. Så det er ikke en spesiell Nord-Norge-effekt, men spørsmålet er hvorfor mobiliserer Senterpartiet? Ok, det her er veldig teknisk, det kunne jeg kanskje egentlig vite. Men bare se på stjerner. Hvis det er masse stjerner, så er det bra. Da er det noe som skjer. Det som... Det her viser da, er at en spesiell endring er at Senterpartiet generelt har gjort det ikke så, innbyggertallet har ikke hatt så veldig stor forskjell på, men de gjorde det veldig mye bedre, men Nord-Norge er det som forklarer veldig mye hvorfor de har gjort det bedre. Og det indikerer en sentrum-periferidimensjon, og ikke en by-land-dimensjon, altså det er ikke små kommuner, men det er det de ligger i Nord-Norge. Den her synes jeg er veldig fascinerende. Jeg er en av de mest fascinerende grafene jeg har laget noensinne. Det her er andel nei-stemmer ved folkeavstemninger om EU-medlemskap i 1994. Ikke sant? Så hver prikk, så her var det vært nesten 90% på det. Og på den her siden så har du oppslutning om Senterpartiet ved lokalvalget i 2019. Så vi ser helt klart at her, jo høyere andel nei-stemmer det var i kommune i 1994, jo flere stemmer fikk Senterpartiet ved lokalvalget i 2019. Ja, og det som er enda artigere, jeg kjørte sammen med 1972. Og det er akkurat samme. Det er akkurat samme tendensen. Og det her er liksom... Det er helt åpenbart. Det er en klar trend. Så det ligger noen strukturer på det som kan mobiliseres på. Ja, og nei til EU-medlemskap handler jo også om... blir ofte liksom brukt i liksom periferien sin protest mot at mer skulle bestemmes sentralt. Eller fra Brussel, liksom, som da blir sett på som sentralt på det.
så viser det kan, hvordan det kan mobiliseres på det. Så hvis jeg hadde byttet ut det, jeg lagde en, også den har jeg kjennet her, men tenk deg 1972. 1972 så er det jo knapt noen av de som stemte folkeavstemninger i 1972, som stemte ved 2019. Det er i hvert fall veldig få. Men det sier noe om at strukturer betyr noe i politikken. Og det glemmer man ofte av i en del analyser. Og politikerne glemmer det, og derfor det er det som er det geniale med Rokkan. At han skjønte liksom hvordan strukturer også betyr noe. Ja, og som sagt, tilbake til den her. Ja, som sagt, det er en helt fantastisk sønn med sånn Rokkan-briller fra nede her og opp der. Altså, det vil si at by og land er ikke nok til å løfte mer enn Senterpartiet til mer enn 6-8%. Det begrenser hvor mange bønder det er, og selv om folk er opptatt av at man skal ha levende bygd og interessert i bøndene sine vilkår, så det er sentrum-periferi som gir liksom liv i luft. Luft i seilene for det. Hva betyr det her? Ja. Hva er egentlig hovedforskjellen på by og land og sentrum? Ja, by og land. By og land handler egentlig om en konflikt i varemarkedet. Altså det handler om at bønder ønsker å ha, og fiskere litt annerledes, men spesielt bønder og skogsarbeidere, ønsker å ha best mulig pris for sin vare. Ikke sant? For mel og for kjøtt og for korn. Ikke sant? Mens folk som bor i byene, som vi må jo alle sammen ha mat. De som bor i byene ønsker å betale minst mulig på det. Altså, det er jo, så man vil nødvendigvis ha uenighet der på det. Så Senterpartiet er jo startet som bondepartiet for å ivareta bøndenes interesser inn i det politiske systemet. Det er jo hovedgrunnlaget til at man fikk Senterpartiet, eller bondepartiet, og har vært lenge vært det som er hovedgrunnen til at det nevnes. Men sentrum-periferi, det handler mye mer om at at staten sine beslutninger, staten kommer ned og gjør endringer i sentrum da. Staten, Stortinget eller regjering, hvem som sitter der, sitter og bestemmer hvordan ting skal gjøres rundt omkring. Og ofte er det jo veldig mange gode grunner til det. Ikke sant? Vi har det at vi har en felles regelverk for utdanning er jo et gode. Vi sikrer at alle vi vedtar sentralt hvilke velferdstjenester vi skal ha. Hvis dere blir syk, så har dere rett på å komme til sykehus i så lang tid. Dere har rett på sykehjemsplass, man har rett på barnehageplass, man har rett på skoleplass. Så det er ikke lokalpolitikere får ikke lov til å bestemme det. Det er staten som bestemmer det. Det overlater man ikke til periferien. Og så kan det være hvor mye vil periferien akseptere at staten skal begynne å bestemme, altså sentralmakten skal begynne å bestemme. Og når man endrer da politiet, eller på det, at politikontoret skal ikke være her, det skal være på Sortland, eller jeg vet ikke hvordan det kan gjennomkne, så hvis nå, og det bare har de bestemt i Oslo, det har ikke bestemt her, ikke sant? Det er et sentrum-periferi, at lover bestemmes på. Mens by og land, han som sagt handler mer om forholdet mellom bønder og egentlig bønder som interessegruppe. Og for 60 år siden så var det så mye bønder i samfunnet, bønder og fiskere, at de hadde viktige interesser som måtte ivaretas. Akkurat som arbeidere hadde interesser som skulle ivaretas, og kristne hadde interesser, så interessegrupper har sine. Og spørsmålet er det her bare populisme? Det er jo et godt spørsmål å stille. Er det det VD holder på med? Er det bare, er det litt spøk med make center periphery great again? Men noen har prøvd å sagt at det bare er populist. Her er en sånn her, har folk populistiske holdninger? Først og fremst, halvparten av velgerne har populistiske holdninger. Så blant de som er ikke populistiske, de har målt alle velger, så hvilke holdninger har du til som definerer dem da, som populister? Så det sender på de 8%. Hvis de som er anti-elite populisme, så har de 16%. Ekskluderende populister, så har de 9%. Og komplett populisme, det er jo litt sånn, både mot eliten og mot ekskluderende, de som er mot kanskje mot
ser mye på innvandring, hvis du ser her, så har de 17. Så at poenget er at Senterpartiet er ikke bare et populistisk parti, men det er politiske årsaker som ligger i bunn og grunn. Så det er en touch av populisme, men det er ikke bare populisme. Det er liksom det denne undersøkelsen viser. Satt med Leifmanns øyne. Hva skjedde sist sentrum-periferi var i vinden? Det de store partiene gjorde, altså bare for at du har en konfliktlinje, så betyr ikke det kommer til å vare for evig tid. For det første så kan du dempe konflikten. Det er kanskje aller viktigste. Når velgerne står der, så demper det konflikten. Men husk, 1973-valget for Arbeiderpartiet var helt elendig. Men det man gjorde også, etter at det Arbeiderpartiet gjorde dårlig, så begynte man en mye mer aktiv distriktspolitikk. 70-tallet, sånn at nei til EEC i 72 førte til å påfølge elendig stortingsvalg for Arbeiderpartiet, gjorde at de skjønte at de måtte gjøre noe i Nord-Norge. Så da begynte man med en rekke tiltak som skulle kompensere for å dempe konflikten. Og i stor grad så lykkes man jo med det. Som vi så her, at Arbeiderpartiet fikk tilbake over utover 80-tallet, kom tilbake med først med Nordli-regjeringen i 77, og så med Gro Harlem Brundtland-regjeringen i 86, og satt mer eller mindre til, bortsett fra litt sånn stønt innimellom, sånn 36,9 og sånn der. Så satt den stort sett frem til 2000. Spørsmålet er, hva gjør regjeringen og partiene i 2019? Ofte så håndterer man disse konfliktene gjennom institusjonaliserte ordninger. Men det som utfordrer, du har en spenning mellom skape, kall det effektivitet, skape effektive strukturer og legitimitet. Hvordan du tar beslutninger som bor for deg som legitime. Og problemet er at du har en del, spesielt de demografiske endringene, som er utfordringer. Og det betyr at det blir, i en del områder, så blir det færre folk. Det blir færre folk, og da blir det vanskeligere å opprettholde strukturer, og det presser frem en del endringer, og gjør det vanskeligere å holde på. Men en ting, det her viser ikke egentlig når jeg skrev den her, men regjeringen gjorde jo faktisk at de har satt ned et utvalg som skulle komme med noen forslag til og kunnskap om demografiske endringer i distriktskommuner. Og komme noen forslag til hva som kan gjøres med det. Og jeg sitter i det utvalget. Så vi kommer med en anbefaling om en måned siden av Victor Nordmann som leder det arbeidet, der vi kommer til å foreslå en del ting. Og det ser røpes opp altså at det er ikke sånn at alt går av skogen i norske distriktskommuner. Ser ut til at prognosene kan bli en del bedre, og vi tror kanskje også med en del tiltak så kan man faktisk gjøre en del ting. Fordi at du trenger mer folk, og du trenger flere unge folk, og man trenger mer å skape mer liv. Og det viktigste det er at det handler faktisk om Norge som land, hvordan vi skal ha det. Fordi at hvis det blir for store skiller mellom by og land, også med økonomisk, eller i holdninger, eller at man ikke føler man er på samme lag, så kan det gå veldig, veldig dårlig, og skal bli veldig polarisert samfunn. Og det er det som har skjedd i USA over tid. Det er en del av de tingene man ser i Storbritannia. Men det håper jeg og tror ikke kommer til å skje i Norge. Fordi også at vi har et system som gjør at folk har mulighet til å si ifra på en god måte. Vi har et valgsystem som gjør at folk kan gå og si, stemme på. Jeg bruker å si at jeg er egentlig ikke for populisme, men litt populisme er bra. Det er bra med mulighet at folk skal kunne si ifra, og politikere kunne justere kursen. De som sitter med makten skal kunne ta imot signaler og være lydhør for folket. Jeg vil mye heller ha et land som Norge, der hvor de som var mot, du husker det, bompengepartiet. Det var ikke stort her. Men ikke sant, dere så dem i Bergen og Troms og sånne, Oslo. Og de var veldig mot bompenger, skulle betale bompenger.
Men da var det veldig fint. Da kunne de få 500 underskrifter, så kunne de stille en liste til lokalvalget og bli valgt inn. Og bruke demokratiet som kanal. I Frankrike, som jeg kjenner godt, hva gjorde de der? Tok på seg gule vester, begynte å stille seg opp, begynte å slå ned, lage opptøyer og protestere. For de opplevde at de hadde ikke noen kanaler inn i det politiske systemet. Og det er det som er viktig å forstå, hva som er, hvorfor kommer ikke ting til å gå så dårlig i Norge som man gjør andre. Det man gjorde i Norge, de stilte valg, man kom med en sånn bompengeproposisjon og bla bla bla. Og politikerne justerte kursen, og nå er det ned på 0,2%, 0,1%. Men det var en kanal som folk kan si ifra. Og det er fantastisk bra. Og det er egentlig det som er det bra med demokrati. Og en mulighet til å kaste, eller si ifra til eliten på en gjennom valg. Og ikke gjennom opptøyer, ikke gjennom protester og så videre. Og det er mulig å finne kompromisser. Så som sagt, her er da oppsummeringen. Det er litt artig at jeg finner, for her er fra noen fra USA. Her er den lille demokratiske æsle, republikanske elefanten, som står her på hver sin avgrunn og klarer ikke å snakke sammen. Sentrum og periferi er forskjellig fra by og land, men begge deler har forklaringskraft hvorfor Sør Norge. Arbeiderpartiet mister velgere i byen til mer radikale partier, og i distriktene til Senterpartiet. Det sender dere sikkert til her. Veksten til Senterpartiet er spesielt høy i Nord-Norge, og har sterk sammenheng med tidligere periferimobilisering. Sterk relasjon, som sagt, med næringstema i 94 og 72. Også en større internasjonal trend, med betydelig territorielle, altså geografiske forskjeller, som ses igjen i andre land ved valg som Macron, Brexit, Trump, og vi kunne snakke om noe USA 2020. Ikke sant? Jeg har suttet de siste dagene og sett på forskjeller mellom by og land i USA. Det er helt vanvittig. Ikke sant? Du har rurale områder der hvor Trump har 90%, og byer der hvor Biden har 87%. Ikke sant? Det er så store forskjeller. Ja. Selv om det er forskjeller i Norge, så er det ikke sånn at regjeringspartiet har nok fortsatt 30% i Nord-Norge på det. Det er ikke sånn at de er ned på 7%. Det er vanskelig å skape legitimitet på det. Veien fremover. Hvis dette mønstret gjentar seg ved stortingsvalget, så vil det være mulig endring i velgerpreferanser. Og da blir det en sånn territoriell dimensjon. Hvis det blir sånn at ved stortingsvalget så blir Senterpartiet største parti i Nord-Norge, som det kan tyde på kanskje på noen måter, så vil vi da se en helt ny, altså geografi vil bety en større del, enn til det blir konflikter mellom høyre og venstre sida. Og derfor så blir det her neste spørsmål ekstra spennende med nordnorske øyne. Og her har da media og forskningsmiljøet virkelig noe å rette oppmerksomheten på. Så tusen takk for meg.